Jeg heter Kari Mølstad. Jeg er glasskunstner. Jeg er oppvokst på Rena og bor nå på Lillehammer. Og dette her er min fjerde gang på årsutstillingen. Fra barndommen så har jeg alltid vært glad i å lage ting med hendene og tegne og sånn. Og jeg begynte på forskole i kunst. Jeg tenkte kanskje man kunne bli grafisk designer eller noe sånt. Noe man kunne kanskje klare å leve av. For jeg hadde hørt at det var vanskelig å leve av å være kunstner. Men så så jeg en lapp om glassblåsing på den skolen jeg gikk på. Og så ble jeg veldig nysgjerrig og begynte å undersøke. Og så søkte jeg, og så kom jeg inn. Så da måtte jeg jo prøve. Første halvåret syntes jeg det var veldig vanskelig. Jeg hadde med glasspipe hjem om kvelden for å øve på den der første blåsen. Og jeg tenkte, jeg kan jo ikke gi opp liksom, så jeg prøver å være til jul. Men så begynte jeg å lære det, og det ble mer interessant. I årsutstillingen er veldig... Jeg synes det er utrolig fint å få være med. Det er en slags anerkjennelse på at man holder på med noe bra, noe aktuelt. Og jeg husker den første årsutstillingen jeg var med på i 2013. Den var nok litt viktig, for at da begynte jeg med slipninger eller saging på overflaten. Så da liksom tenkte jeg at ja, her er det noe jeg kan jobbe videre med. Så det ga meg vel sjøltillit til å liksom fortsette litt i den retningen. Så er det veldig gøy å dra på åpningen og møte kollegaer og publikum. Det får man også mye ut av, synes jeg. Få tilbakemeldinger. Verket som har kommet med til årsutstillingen Krystallblå, det jeg var ute etter på en måte en stor flate for å vise en slags lerret til å ha slipe på. Og jeg liker å dekke hele overflaten med slipninger. Og titelen Krystall, det er på en måte å liksom zoome inn på noe slags krystallsystem. Eller... Så jeg prøver liksom å fange lyset og effekter på en måte i overflaten. Finne ut hva glasset kan vise, at det forandrer seg veldig mye etter hvordan lyset treffer. Det som inspirerer meg, tror jeg, jeg kommer alltid tilbake til vann. Jeg synes vann og glass har veldig like kvaliteter. Noe med det gjennomsiktig og bevegelse og mønster som kommer på vannoverflate kan du jo liksom få inn i glasset, da. Men også små system som er bygd opp sammen til mønster, ofte i naturen, da. Selv om det er litt klisjé, så er det nok det.